Rogaland, og Odd Einar Dørum fra landstyret kan gjøre seg klar. Vær så god, Mette. Du har 3 minutter. Kjære landsmøte. Vi har dessverre en regjering som ikke klarer å prioritere. En regjering som i svært krevende økonomiske tider velger å øke skattene med over 50 milliarder kroner. Og de velger å skattlegge kysten vår. Hvordan i alle dager skal dette hjelpe enkeltmennesker og bedrifter gjennom hardt prøve økonomiske tider? Jeg er bekymret. Vi står midt i en strømkrise. Rogaland har landets dyreste strømpriser. Det meldes om mangel på strøm og muligheter for rasjonering til vinteren. Ved å oppgradere eksisterende vannkraftverk vil vi kunne produsere mer strøm uten unødvendig inngrep i uberørt natur. Der har vi gode muligheter til, og i det regionale kraftselskapet Lyse hadde de planer om å oppgradere et eksisterende anlegg for 5 milliarder kroner. Oppgraderingen ville kunne doble anleggets effekt med 600 megawatt. Det kan ikke lenger gjennomføres etter regjeringens økte grunnrenteskatt. Er dette villa politikk fra regjeringen? Jeg er bekymret fordi regjeringens manglende tiltak mot høye strømpriser og total mangel på tiltak for å øke strømproduksjonen rammer næringslivet i min region hardt. Jeg er bekymret for små og mellomstore bedrifter, for bakeren på hjørnet, pizzasjappene og ikke minst for de viktige kontorfellesskapene for oppstartsbedrifter. Mange av disse har nettopp karret seg gjennom en pandemi under vanskelige forhold, men nå melder de om de ikke går lenger hvis de ikke får hjelp. La meg ta ett eksempel. Restauranten Harry Pepper i Stavanger hadde en strømregning på 10 389 kroner i august 2020. I august 2022 hadde de en strømregning på hele 136 480 kroner. Eller et annet eksempel. Gründermiljøet Innovation Dock, som har bygget seg opp over flere år i Stavanger, må nå si opp avtalen sin med 28 gründerbedrifter på grunn av strømprisene. Og de har nå permittert ansatte i sin egen organisasjon. Det meldes om flere bedrifter som sliter og om mulige konkurser. Arbeidsplasser vil gå tapt. Vi har ropt lenge nå. Næringslivet har ikke fått en eneste krone i hjelp fra regjeringen. Hvor blir en god strømstøtteordning fra regjeringen av? Det kan virke som om regjeringen ikke ser konsekvensene egen politikk har for lokalsamfunn og næringsliv i hele landet. Jeg er glad for å være med i Venstre, et parti som lytter til oss lokalt og som bidrar til å dra samfunnsdebatten i rett retning, og som evner med å komme med gode løsninger. Det er bare så synd at regjeringen ikke vil lytte til oss. Takk. Takk skal du ha. Da er det Odd Einar Dørum fra landstyret og Marit Vea fra Oslo kan gjøre seg klar.